Når utseende og personligheten er en tida, kan du aldri bry deg om hva alle andre sier. Som Tromsø i november blir det mørke tider. Hun er fra Bergen, men er det tudende holmlia? Nei, nei, de er ikke som deg. Crop top jeans, hun er bums, hun er dum swag. Liker ikke typen, er forelsket i Tupac. Du vet når Wilhelm blir til Will Smith, det alt er der en quick fix. For Nora, du lyser opp Oslo. For Nora, du lyser opp. So